Det har ikke alltid vært sånn her. Ting var bedre før. Det gikk oppover, men det går mest nedover. For 15 år siden så hadde jeg aldri trodd at jeg skulle ende opp sånn her. Men jeg har kjent smaken av suksess. Og det er det som holder meg gående. Men det har ikke alltid vært sånn for Hanky Panky. For 15 år siden var han en av de opprinnelige fem Teletubbien. Det var bare uker igjen til premieren, men en dag endret alt seg. Ja, det gått en stund uten at jeg hadde hørt noe fra produsentene, så jeg stakk bare innom på studioen. Da hadde de allerede begynt å filme en ny intro. Og da var det slutt. Det har vært tøft økonomisk, men jeg har på en måte funnet mine metoder for å tjene inn daglig levebrød. Nemlig det klippet her av deg. Nei, det er ikke med. Det har aldri skjedd. Det kan være hvem som helst. Ja, har du gitt opp karrieren etter bruddet med Teletubbien? Nei, jeg har gått solo, så jeg har noe. Jeg har litt balla i lufta, noen prosjekter gående, for å nå ut til flest mulig målgrupp. Tinky-tinky, dipsy, laa-laa-boo. Hanky-panky, hanky-panky. Så hva er egentlig greia med bilister nå til dags? De er... Hold nå kjeft! Han har hørt den før. Hanky! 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 Går det bra? Hanky! Du! Kom. Hei. Hei. Hei, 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 hei. Dipsy. Har du noe kontakt med de gamle Teletubbiene da? Ja, vi ses nå litt iblant, og... Ingen er perfekt! Kom, dere!